Hallo sammen, mitt navn er Fredrik. Er det noen som vet hvem jeg er, eller? Ja! Og det er faktisk en god hotell, da. I dag så er jeg her sammen med UNICEF, i samarbeid med TV-aksjon. Sikkert skjer. Da skal han plystre. Takk for ja. Takk for ja. Det var sånn at jeg ønsker å vise dere. Jeg vil si tusen takk for at dere ønsket å være med på det her. Og håper virkelig at vi fant det lærer litt. Og fikk kanskje litt sånn et annet perspektiv på det. Det er ikke at alle sammen har det like bra som oss. Og ikke alle sammen har taket, men det er særlig.